Ja, godtfolk. Godtfolk, kjære venner. Det er en stor glede på vegne av Arendalsuka, KS, Norges Bondelag og Eid kommune å ønske velkommen til denne debatten som vi har kalt by og land. Ikke han i han, men mann mot mann. Og det er jo fordi at vi ser at det er en sterk politisk debatt om akkurat dette. Er det sånn at sentraliseringen har gått for langt? Er det sånn at det skapes en motsetning gjennom mange statlige reformer mellom distriktet og byen? Og er det sånn at denne motsetningen ikke kan leges? Eller er det sånn at det faktisk er mange som spiller på denne motsetningen? Alt dette er en del av det bakteppet som vi skal ha i denne debatten. Dette er en debatt som primært har utgangspunkt i norske forhold. Men vi ser jo også at internasjonalt så er altså dette også en trend. Vi så det i Brexit, vi så det i Trump-kampanjene. At det er faktisk også i stemmegiving og i holdninger stor skilledom mellom by og land. Og det er jo noen ting vi historisk ikke har hatt i Norge. Der har det vært stort sammenfall mellom by og land. Men vi ser kanskje nå en økende diversifisering. Uansett så har vi debatten her hos oss, og vi er glad for så mange her. Og vi er veldig glad for at den som skal lede oss gjennom ordskiftet er kommentator i VG, Tone Sofie Aglen. Vær så god, ordet er ditt. Tusen takk for det. Jeg må nesten komplimentere Arendalsuka for godt valg av tema. Men man må vel nesten ligge under en stein det siste året for ikke å ha sett at distriktspolitikk engasjerer. Vi skal snart få debattantene opp på scenen, men før det så har vi invitert to eksperter som skal sette hele by- og landdebatten i perspektiv. Og kanskje skal de også sende med politikerne noen utfordringer, kjenner jeg dem rett? Førstemann ut er Bjørn Egil Flø. Han er forsker og bygdesosiolog. Hadde en interessant kronikk i Klassekampen i dag. Og er altså forsker ved NIBIO. Og mens du kommer opp, Bjørn Egil, så tenkte jeg ta en liten sånn spørreundersøkelse i salen her. For hvor mange her er det som vet hva NIBIO står for? Opp med hånd. Ikke Trygve? Ja, det var litt skuffende. Vær så god, Bjørn Egil. Da kan du komme opp og fortelle det selv. Ja, det er ikke videre jeg vet selv hva de står for. Men det er en forkorting for Norsk institutt for bioøkonomi. Og det er vist en fusjon også. Men det var før min tid. Svært få har sett føre seg at dette skulle komme. Med få unntak er hvor ikke samfunnsforskerne eller kommentatorene, de som liksom skal være betalt for nettopp å se slikt, evner å se føre seg at moderniseringen, for ikke å si den økologiske moderniseringen av Norge, skulle vært møtt med slik en motstand. For det er det motstandet handler om, eller rettere, det handler om de konkrete resultatene som føler i kjølvattnet av moderniseringen, og ikke minst i kjølvattnet av den økologiske moderniseringen. Det handler ikke om identitetspolitikk eller representasjoner. Det handler ikke om at et nedlagt fiskemottak eller for den del ulven representerer et eller annet abstrakt. Nei. Det handler om at folk mister levebrød sitt. Det handler om at ulven dreper, og om at en kypriot buset i London driter ut fjordene deres, uten å legge att annet enn arbeid åt et par estlendere og fra en biolog fra Oslo. Det handler om en aktiv nedbygging av distriktspolitisk virkemiddel til fordel for en nyliberal politisk filosofi, der staten fraskriver seg ansvaret for distriktsutviklingen og overleter det til bygdefolket selv å fikse. Og når alt ser ut til å gå til helvete, så kommer de knippe dresskledde kontorfolk i pøms og spisse sko og sier at det, her er det bare så fint. Dere må satse og få opp noen reiselivsprosjekt. Ja, da. Det tok lang tid før jeg startet å se det.
Fra da jeg startet arbeidet som bygdesosiolog i 1998, og helt fram til 2004, så var jeg like blende for dette som alle andre. Samvittsfullt gjorde jeg jobben jeg var sett i. Helt i tråd med utlysninger i forskningsrådet sine program, jobbet jeg aktivt for å gentrifisere bygde-Norge i tråd med det offisielle Norge sin drøm om å gjøre bygdene om til rekreative, rurale kolonier for den jamt veksende urbane middelklassen. Det var også et slikt bygde omdanningsprosjekt jeg arbeidet med da jeg møtte en pensjonert kvalfanger og fisker på en molo mot Vestfjorden. Jeg hadde vært der før en gang, på perm fra det militære. Da reiste jeg hit for å se det som jeg trodde var siste rest av norsk kvalfangst. Men nå slo det meg at det jeg så da var siste rest av et lokalsamfunn. Ja, mye endret seg siden da, sa den eldre mannen som presenterte seg selv med å syne meg en ferske uer. Han stogget opp og så rett på meg. Det var som han ville fortelle meg noe, men så vegret han seg. Hva var det du gjorde her, sa du. Jeg her i samband med et forskningsprosjekt om reiseliv. Jaha, sa han bare. Og jeg kunne se ifra blikket han ga meg at han ikke hadde den samme forventningen til reiselivet som største delen av det offisielle Norge hadde på den tiden. Alt handler om reiseliv nå til dags, sa han. Reiseliv og fritid. Slik startet samtalen. En samtale om norsk distriktspolitikk som skulle prege meg så vel som forskningen min de neste 15 årene. Han fortalte meg om et døyende lokalsamfunn som for bare knappe 20 år siden formelig koket av liv. Sist jeg var her så bodde det mer enn 400 mennesker her. Kjarkene lå tre i bredda framom kaia, og du kunne høre høylytt bannskap og lott ifra mottak og ekspedisjon. Det let slik det gjør når folk er i arbeid, og det lukta stramt av fisk, diesel og saltsjø. Men i 2004 var det lite att til det som en gang var. 180 mennesker, og mange fryktet det som enda ikke hadde forsvunnet til næring og møteplasser, var ventet å gjøre det i nær fremtid. Dette bøte ikke reiselivet på alene, sa den pensjonerte fiskeren. Til det trengs det politikk. Vi trenger distriktspolitikk og en fiskeripolitikk som sikrer at verdiskapingen fra fiskeriet kommer lokalsamfunnet til gode. Jeg kjente at mye tar tankene til mannen på moloen. Jeg kjente deg at fra 80-tallet, den tiden jeg fremleis bodde hjemme på Flø og gikk som skipselektriker på et av verfta i Ulsteinvik. Her, som trolig på de fleste arbeidsplasser, så ble det diskutert politikk. Vi så ut til å sakne en særskilt type politikere, slike som hadde føtene planta på jorda, som vi sa. Noe som snakket om det som vedkom også, noe som kunne trekke opp referanser som vi kjente oss att i. Men i staden var det i all hovedsak andre politikertyper som vokste fram da mot slutten av 80 og først på 90-tallet. Slike som hadde lært seg sjangeren. Slike som hadde gått gradene på helt andre stier enn politikerne før de hadde gått. På renere og rettere stier. De hadde lært politikerfaget fra skolebenken snarere enn fra dreiebenken. Det var ikke tvil om at de kunne politikk, men de kunne det på en annen måte. Av og til kom de på besøk, mest for å holde et tale. De kom, snakket og gikk. Men de treffte oss dårlig med det de sa. Men andre ganger kom de som bar den gamle ånda i seg. De som kjente kodene, språket og så visste hvordan de skulle nå oss. Vi kunne kjenne at vi ble lufta. Det var som sång for oss unge industriarbeidere, og det ga oss tro. Noen år senere fortalte andre meg at de kunne få samme kjensler av å høre Karl I. Hagen. I alle fall sa de det. Selv om han heller kanskje ikke alltid traff like godt, så snakket han i alle fall makta midt imot. Og kanskje var det det som appellerte så sterkt. Kanskje var det motstander han ytte som ga slik gjenklang kring om i landet. Og da særlig på Sunnmøre. Jeg tenker noe skjedde på 80-tallet. Nett da var ikke jeg klar over hva det var.
Men etter noen år på universitetet lærte jeg at Berge Furre kallet årene først på 80-tallet og utover for marknadens år. Han dreier opp klare skillnader til de første par, tre, tiårene etter 2. verdenskrig, og perioder han kallet den sosialdemokratiske orden. En gang tidlig på 80-tallet gikk vi gradvis fra en distriktspolitikk der staten tok ansvar for bygdeutviklingen til en individualisering av ansvaret for grendenes egen suksess. Vi gikk fra en streng, moralsk forankret distriktspolitikk til en nyliberalistisk distriktspolitikk preget av en naiv tro på den frie marknaden, privatisering, skattereduksjon og reduksjon av offentlige utgifter. Da stortingsmeldingen med den historiske titelen «By og land hand i hand» ble lansert i 1992, en melding som inneholdt en omfattende endring av distriktspolitiske virkemidler, så gikk professor Håvard Teigen så langt at han mente dette var en melding av stor historisk interesse, fordi den særnorske distriktspolitikken ble avviklet med denne meldingen. Mot slutten på 90-tallet og framover på 2000-tallet var mye av næringspolitikken inngjæret av EØS-avtaler, og muligheten til å ta i bruk klassiske næringspolitiske virkemidler ble mye godt fjernet. Det vi gjerne omtaler som globaliseringen gjorde seg med andre ord stadig mer gjeldende for store deler av næringslivet, og da særlig i distrikter. En jevnt tettere økonomisk, politisk og kulturell integrasjon med Europa, og til dels også resten av verden, avgrenset rommet for tradisjonell næringspolitikk, og etter hvert ble også bygdene innhentet av jevnt mer nyliberale strømninger som startet preget lokalsamfunnet. Og nå tror de ikke på oss lenger. Folk ute i grendene har sluttet å tro på oss. De tror ikke at de tiltakene som vi setter inn i kampen for klimaet eller for det grønne skiftet funker. De ser at det egentlig bare handler om de samme gamle greiene. De sier at det handler om å maksimere profitt for de få framfor de mange. De brukte å tro på oss. De synte oss tillit lenge, men vi brydde oss aldri om dem. Systematisk har vi framstilt oss selv som bedre. Vi har portrettert bygdebefolkningen som akterutseglet, som de som ble igjen, som de som aldri evnet å komme seg ut, ut i den moderne verden, de som aldri kom seg til byen. De er ikke bare middelmådige, de er mindre enn det også. De er nostalgiske, nasjonalromantiske, ja, til og med nasjonalistiske. Medan vi, ja, vi er fri for nostalgi. Vi er internasjonalister. Vi er egalitære og meritokratiske. Vi mener vi er fortenkt den maktposisjonen som vi har gjennom vår egne superintelligens og fornuft. Vi er ikke følelsemennesker, annet når vi flanerer rundt på kunstvernissage, arrangert av eksentriske London-baserte kunstnere, som gir et nummer av å stille ut kløvde oksekalver på sprit. Vi er travelt opptatt av å leve våre raske liv. Derfor så stenger vi ned sykehus og fødestove. Derfor så stenger vi ned de lokale politikontorene og kaller det nærpolitireform. Derfor så overleter vi postomberinger til haltende førstegenerasjons GSM-nettverk og mener at det må være bra nok åt patje. Vi er rotløse sosialliberale værsborgere, og vi tror det er det rette å være. Den som ikke setter motstander mot vindmølleparker, bomstasjoner og øka drivstoffavgifter, sammen med motstander mot kvotebaroni i fiskeriet, sentralisering av jordbruksproduksjonen og nedlegging av fødestue, nærpolitireform og kommunesammenslåing og framveksten av jamt glattere politikertype, de gjør bare det far min brukte kalle halve jobben. Å tro at det handler om klimafornekting og nedbygging av natur er i beste fall naivt. Det handler om det også. Det handler om nedbygging av deres natur og om avvisinger av makteliten sine sanninger. Det handler om undertrykking og om en kjensle av ran. Takk for oppmerksomheten.
Tusen takk, Bjørn Egil Flø. Da skal vi få neste utfordrer opp på scenen. Han godt kjent for å være en svært tydelig og til tider skarp stemme. Og han faktisk noe som svært få men som veldig mange ønsker å være for tida, nemlig Nord-Norge-ekspert. Ta godt imot politisk redaktør i Nordlys, Skjalg Fjellheim. Tusen takk. Det var lyd. Det var veldig mye der som jeg kunne slutte meg til. Ja, hva skjer i Nord-Norge? Ottar Brock sin berømte boktitel fra 1966 har jo fått brennende aktualitet i vår tid. Jeg skal ikke bare snakke om Nord-Norge, men snakke litt om det som skjer der. Men det klart, bare for å sette det litt i perspektiv, de store velgervandringene vi ser nå, så hadde Senterpartiet 3,7% oppslutning i Finnmark i 2013. Ifølge meningsmålingene som vi i Nordlys har hatt denne sommeren, så har de nå 25%. I Nordland har de 27%. Og jeg tror de fleste som følger norsk politikk er ganske sjokkert over disse enorme utslagene på meningsmålingen i Nord. Men det skyldes altså at når periferien mobiliseres, så blir utslagene ekstra sterk i den delen av landet som ligger lengst unna sentralmakten, og det altså i Nord-Norge. Det vi ser når det gjelder byland i Norge, det at den har en tendens til å bli fremstilt som en altså fra den administrative politiske eliten og også medieeliten i hovedstaden, så blir den gjerne fremstilt som en slags kreftsvulst, en slags sykdom som i ferd med å gnage den norske samfunnskroppen i stykker. Det gjelder å slutte fred langs rundt leirbålet så raskt som overhovedet mulig. Slutte fred, by og land, skal gå hånd i hånd. Og hovedstadsoffentligheten synes i stor grad å være opptatt av å tone konfliktdimensjonen ned. Fokusere på at den overspilles. At stemningen ikke må piskes opp. At det ikke må skapes et motsetningsforhold mellom by og land. Endog ser jeg at en kommentator i hovedstadspressen har forsøkt å skape et inntrykk av at motkulturene i Norge svekkes, og at det eneste som nå gjenstår innvandringsfientlighet og klimafornektelse. Og han som sitter der, Trygve Slagsvold Vedum, må jo bare be til høyere makter om at Oslo-pressen fortsetter å produsere sånne analyser. Nei, sentrum-periferi ingen sykdom. Den ligger innebygd i den norske samfunnskroppen. Og det som skjer at dagens styringselite har klart å vekke dette immunforsvaret til livet på en måte som vi knapt nok noen gang har sett tidligere i norsk politikk. De har altså vekket det til livet på en helt ekstraordinær måte. Og denne byland-dimensjonen som angivelig skal være, sentrum-periferikonflikten som angivelig skal være et stort problem for Norge, slik jeg ser det fra nord, i virkeligheten et adelsmerke ved Norge. Slik det ble beskrevet hos den nordnorske politiske sosiologen Stein Rokkan for over 40 år siden, at dette en del av den norske motkulturen som alltid har eksistert, som alltid har ligget latent, og som alltid kan mobiliseres dersom de politiske forutsetningene til stede, sånn som de i dag. Det denne motkulturen som skiller oss i Norge fra andre skandinaviske og nordeuropeiske land. Det blant de viktigste særtrekk ved Norge, og det det som har vært med på å skape den norske velferdsstaten. Så skal jeg gi noen eksempler på hvordan denne latente
sentrum-periferidimensjon da vekkes til, til livet på en måte som for velgere ute I distriktene fremstår som ganske uforståelig. Og som det, altså, på, en måte, på området der det tidligere har vært konsensus I Norge. Og han var inne på noen av dem. Jeg vil trekke frem blant annet dette med disse sentraliseringsbeslutningene. I dag så har toppledelsen I det største finanskonsernet I Nord-Norge, Sparebanken Nord-Norge, en kronikk I Nordlys, der de angriper sentralisering I Norge. Og det viser jo at sentrum-periferi ikke noe som Senterpartiet har funnet opp. Det noe som legges, altså at denne dimensjonen så kraftfull, noe som legges merke til selv I den norske finanseliten. Og det de peker på at antall statsansatte I Oslo I perioden 2013-2017 økte med 4000. Det nå 50000 statsansatte I Oslo ifølge Statistisk sentralbyrå, altså like mange som I Bodø by, for å bruke en sammenligning. Og alle forstår at dette ikke godt for Norge. Det ikke godt for Norge at man ikke forsøker å dempe presset I Oslo, og at man ikke forsøker å spre makt, kunnskapsarbeidsplasser og beslutninger rundt omkring I landet. Likevel fortsetter det å skje. Regionreformen, et ekspertutvalg anbefaler å flytte 5000 arbeidsplasser ut I Norge. Resultatet 100 så langt. Du kan ikke skape legitimitet rundt en reform når du ikke lar handling følge med ord. Så det vi ser etter mitt syn en dramatisk mangel på politisk styring av den norske statsforvaltningen, som gir seg utslag av I at de egentlig gjør som de vil, og at du får sånne merkelige utslag som at folk må kjøre I timesvis på Vestlandet og I Nord-Norge for å ta førekort, at fødestuer legges ned, som Verdens Gang skriver om I dag, og så videre og så videre. Så har vi forsvar. I en tid der vi I nord I alle fall ser at Russland etablerer nye rakettforsvar 3-4 mil fra den norske grensa, der de øver med stort omfang nært norsk territorialfarvann, senest denne uka. En slik situasjon har altså det norske Stortinget besluttet å flytte Hærens helikoptre til Rygge I Østfold. Av alle steder I Norges land så flyttes Hærens helikoptre til Rygge I Østfold. Dette velkjent. Men det selvfølgelig helt umulig å få folk til å forstå hvorfor slike ting skjer, og hvorfor Andøya flystasjon legges ned. Alle som har flytt over Andøya ser at Andøya ligger der ute I Barentshavet som et hangarskip. Det det perfekte sted for å ha norske overvåkningsfly for å overvåke vårt territorium I nord. Men denne basen skal altså legges ned. Så jeg tror at det har blitt skapt en fortelling I nord om at en del av landet, at Norge ikke lenger har en moralsk forpliktelse til å forsvare alle borgere I sitt land. Det ekstremt skadelig. Og det ekstremt skadelig for tillitsforholdet mellom den nordnorske befolkning og den sentrale styringseliten I landet vårt. Så kunne jeg ha sagt også noe om klima og det grønne skiftet. Det kan vi kanskje komme tilbake til. Jeg mener at det også et veldig sterkt uttrykk for forsterkning av by-land-konflikten I Norge, og at den har en stor polariseringseffekt. Det at folk som kjører rundt I Tesla I Bærum og Asker skal påføre folk på Vestlandet og I Nord-Norge flyskam, har selvfølgelig en polariserende effekt. Så vil jeg gjerne si litt, hvis jeg har tid til det, for å si litt om, jeg har sagt mye om den manglende lydhørheten
overfor distriktsbefolkningen. Jeg har lyst til å si litt om Senterpartiet. Senterpartiet er jo et parti som er veldig god på å beskrive problemer, men som i grunn ikke har så veldig mange løsninger. Unnskyld, Trygve. I tillegg har de skapt et klima der det nærmest er blitt helt umulig å beskrive reelle samfunnsproblemer i distriktene uten at det blir tolket inn i en fortelling om at det er sentrum som angriper periferien. Nylig ble statsministeren skjelt ut da hun i en TV-debatt pekte på det helt riktige, nemlig at skoleresultatene i Finnmark er de dårligste i landet, og at det er fylkeskommunen selv som har ansvaret for denne opplæringen. Utløst et voldsomt raseri i Finnmark. Og det vi ofte ser er at diskusjon om demografi i norske distriktskommuner, diskusjon om framskrivning av demografi, det faktum at mange kommuner i landet vårt om 20-25 år i praksis vil være transformert til avfolkede kommuner. Det er en ekstremt stor del av befolkningen vil være over 80 år. Og de stakkarene som skal være igjen og ha i arbeidsfør alder i disse kommunene får en ekstrem forsørgerbyrde. Dette velger Senterpartiet å lukke øynene for. De vil ikke ha en diskusjon om det. De er uinteressert i å diskutere realitetene. Og jeg mener at dette kan heller ikke være noe god strategi for distrikten å kapsle seg selv inn i en virkelighet der alle problembeskrivelser blir møtt med påstander om at dette er et angrep fra Oslo, fra hovedstaden, fra byene. Et godt eksempel er en debatt i Dagsnytt 18 denne sommeren mellom Høyres Kent Gudmundsen og Senterpartiets Marit Arnstad. Temaet var kvalitet i grunnskolen. Oslo-skolen har de tøffeste kvalitetskravene og de beste resultatene. Dette var tema for diskusjon, og Gudmundsens argument var at det er alt for store variasjoner i norsk skole med hensyn til kvalitet, lærernes kompetanse og følgelig elevenes resultater. Høyremannen Gudmundsen fremholdt at det er viktig å motvirke de store ulikhetene som nå vokser fram i den norske skolen, og som faktisk er mye større ulikheter enn det skolene genererte for bare en generasjon siden. Arnstads argument derimot var at hun hevda at disse resultatene i distriktsskolene ikke kunne måles med Oslo-metoder. Hun forsøkte primært å skyte ned høyremannen Gudmundsen sine argumenter ved å hevde at han var motivert ut fra et ønske om å snakke ned distriktene. Dette hørte vi også i går på NRK sin debatt, valgdebatt herfra i Arendal, at en diskusjon om små kommuner sine evne til å løse oppgaver ble avfeid som at man ønsket å snakke ned distriktene. Og det viser i klartekst hvordan det å sope småkommunens elendighet under teppet, slik Senterpartiet er så flink til, i virkeligheten er på kollisjonskurs med helt sentrale likhetsverdier i Norge. Så på den ene siden, skal jeg avslutte, på den ene siden en regjering som har vekket sinne raseri i distriktene gjennom en beintøff sentraliseringspolitikk, og en rekke uforståelige politiske beslutninger. På den andre siden, Senterpartiet, som har gått seg fast i sitt spor, om periferiens absolutte, totale overlegenhet på alle områder. Og som fører til at store samfunnsproblemer blir bagatellisert eller bortforklart som overgrep fra sentrum. Dette er det som skaper polariseringen i dagens samfunnsdebatt. Men som sagt, sentrum-periferi i seg selv er
ingen trussel mot det norske demokratiet, et adelsmerke ved det norske demokratiet. At distriktspolitikk står på dagsorden I denne valgkampen, det skal vi alle være glade for. Takk så langt. Tusen hjertelig takk, Skjalg. Det de lengste 5 minuttene har opplevd I hele mitt liv. Du får sette deg I den røde sofaen og nyte at du I dag får være nøytral ekspert. Så skal vi komme tilbake til deg, hvor du skal få lov å kjapt oppsummere debatten. Da skal vi få opp på scenen kommunal- og moderniseringsminister Monica Mæland fra Høyre. Vær så god. Partileder Trygve Slagsvold Vedum fra Senterpartiet. Stortingsrepresentant Karin Andersen fra SV. Leder I KS Gunn Marit Helgesen. Leder I Bondelaget Lars Petter Bartnes. Og sist, men ikke minst, Alfred Bjørlo. Eller I det her selskapet så du faktisk minst. Og da tenker jeg på at du ordfører I Eid kommune, det var ikke et stikk til partiet ditt. Okay. Monica Mæland, vi får vel like gjerne hoppe I det. Du har jo hørt på de to her, og etter 6 år I regjering så har dere påført dere selv et gedigent distriktsopprør. Hva det egentlig dere har holdt på med? Kan jeg bare først få lov å si, etter å ha hørt en veldig lang, nøytral analyse av en forsker, hvor idiotisk man når man går I pøms og drakt, og har kontoradresse Oslo, at noen av oss faktisk oppvokst på en bitteliten øy, rett utenfor her, av ganske hardt arbeidende mennesker. Og det ikke sånn at alle fra Oslo ikke evner å tenke. Det hørtes sånn ut. Spørsmålet ditt. Hva har dere gjort de siste 6 årene? For å opp... Ja, og det faktisk veldig alvorlig. Og jeg hørte på det som ble sagt her. Og jeg også veldig glad som Skjalg for at distriktspolitikk står på dagsorden. Fordi at vi nødt til å klare opp I, og valgkampen kanskje ikke en veldig god arena for å klare opp I, hva den faktiske situasjonen her. Men jeg har lyst til å si at vi blir beskyldt for å sentralisere. Vi blir beskyldt for å sette I gang masse reformer for reformenes skyld. Og mitt utgangspunkt altså at vi setter I gang reformer, ikke for å endre Norge. Men fordi Norge kraftig endret. Og det kan man like eller ikke. Vi kan diskutere postombæring. Ja, det selvfølgelig et kjempeproblem, og det må vi forstå, når folk ikke får avisa si hver dag I hele landet. Men det samtidig sånn at de fleste av oss ikke sender post lenger. Vi møter ikke opp I banken, vi møter ikke opp på staten og leverer selvangivelsene til folk I døren når fristen går ut 12:00. Det ikke sånn verden Man kan godt ønske seg det, men det ikke sånn verden Da må vi gjøre noe nytt. Politireformen jo en utskjelt reform, og man kan mene mye om den. Og det helt sikkert forbedringspotensialet. Men det mest farlige vi kan gjøre å prøve å skru klokka tilbake til det kriminalitetsbildet vi hadde for 5 og 10 og 15 år siden. Det var ikke sånn at kriminalitet I dag bare skjer mellom 10 og 2, 3 dager I uka når lensmannskontoret oppe. Det skjer hele døgnet, og det skjer på nett. Vi jobber på en hel annen måte enn før. Så det blir liksom for lite og for mye. Vi I hvert fall opptatt av en regionreform som ikke flytter 100 arbeidsplasser ut. Akkurat nå så har altså over 4000 mennesker I statens veivesen fått beskjed på at de har en ny arbeidsgiver I fylkeskommunene. Vi flytter makt og beslutninger ut til regionene. Ja, det tar tid. Ja, det ikke skjedd over natta. Det vanskelige prosesser, og det handler faktisk om mennesker om å skje på en ordentlig måte. Men vi flytter beslutninger ut. Denne regjeringen har flyttet ut dobbelt så mange arbeidsplasser som når Senterpartiet satt I regjering. Ja, jeg møtte Senterpartiets kommunalminister I debatt I 2013, og hun sa, nei, vi har dessverre, sa hun, ingen plan for utflytting av arbeidsplasser. Det hadde de ikke fått Arbeiderpartiet og SV med på. Vi har en plan for det. Vi gjør det. Kunne vi gjort mer? Helt sikkert. Kan vi gjøre det bedre? Helt sikkert. Det ikke det som poenget. Det massiv motstand mot å gjøre endringer. Det ser vi I næringslivet, vi ser I samfunnslivet. Men det altså helt nødvendig, fordi alternativet veldig dårlig. Og det vi ser at antall eldre I distriktene går opp, antall yrkesaktive går ned.
Det kan du ikke motvirke med et vedtak I Stortinget. Det må du aktivt jobbe for. Du må jobbe for at folk vil bli boende I distriktene, at folk har en jobb I distriktene, at folk ønsker å leve det gode liv I distriktene. Fordi folk kommer til å bo og bli boende og flytte til de stedene de får jobb. Og da må man være attraktive. Og så har jeg også lyst til å si, helt til slutt, jeg vet det blir lang nå, Det går så det suser I distriktene. Vi har en skognæring som har det beste resultatet siden 89. Vi har solgt fisk og havbruk for nesten 100 milliarder I fjor. Vi har et reiseliv som man godt kan latterliggjøre. Vi bruker milliarder på å promotere Norge for å få turistene hit. Og de har hatt sine fem beste år de siste fem årene. Det distriktspolitikk, det aktiv næringspolitikk, det et ønske om å skape helårs arbeidsplasser I hele landet, det å beholde hjørnesteinsbedrifter, det å ha en jobb kommer til å være helt avgjørende for at vi greier å bo I hele landet, og det veldig bra for byene at det går bra I distriktet, og det veldig bra for distriktene at det går bra I byene. Jeg enig at det var et litt langt innlegg, men det fortjente du for så vidt. Jeg må bare tenke meg å utfordre deg litt på det, Monica, for du sier jo at det går så det suser. Skjønner du likevel hvorfor det reageres mange steder? Ja, men selvfølgelig gjør jeg det. Jeg forstår at folk blir forbanna når de ikke får post hver dag. Jeg forstår at folk kjemper for fødetilbudet sitt. Jeg forstår selvfølgelig alle disse tingene. Men det ikke sånn at du bare kan si at nei, men da får vi bare ha et pastoropplegg sånn som vi hadde for 10 år siden. Vi må bare ha lensmannsetater der vi hadde de. Fordi dette handler jo om å forstå kriminalitet for eksempel. Som skjer hele døgnet, hele uka. Det ikke sånn at overgrep mot barn bare skjer I byene. Det skjer overalt I hele landet. Da må du faktisk ha et politi som rustet for det. Og igjen, reformene ikke perfekt. Jeg forstår motstand. Motstand mot endring det aller enkleste. Denne byen jo et veldig godt eksempel på en by som levde on the top of it, som var en seilby som gjorde det fantastisk. Og når dampen kom, så trodde de det gikk over. Det gjorde de ikke. Det noe du tenker at regjeringen kanskje kunne gjort annerledes? Unnskyld. Det noe du tenker at regjeringen kanskje kunne gjort annerledes når du liksom ser litt tilbake på de siste 6 årene? Ja, men altså, jeg ikke opptatt av å være høy på egne prestasjoner. Jeg opptatt av at politikken endrer seg, verden endrer seg. Vi må endre oss I takt med den. Og jeg sier ingen reformer perfekt. De vonde og vanskelige. Jeg har vært næringsminister I 4 år, reist rundt til et næringsliv som opplevde plutselig kraftig oljeprisfall. Plutselig arbeidsledighet, plutselige endringer som måtte gjennom en voldsom omstilling var ikke enkelt I det hele tatt. Det ikke enkelt for oss å se en offentlig sektor som nødt til å endre seg. Men jeg tror ikke vi kan ha et Norgeskart sånn som det I dag, fordi det har vært sånn I 50 år. Jeg tror vi nødt til å gjøre endringer. Så blir det mange reformer på en gang, så blir det mange endringer på en gang. Og det helt sikkert ting man kunne gjort annerledes, men jeg mener at det vi gjør helt nødvendig. Trygve, jeg tenker meg å utfordre deg. Du har jo blitt beskyldt for å gå rundt og protestere og samle på misnøye, men veldig dårlig på å beskrive løsningene. Nå skal du få en god mulighet til å forklare hva Senterpartiet vil gjøre annerledes. Det som utrolig viktig når man lister politikk at partier ikke et mål I seg selv, det et middel. Altså middel for interesser og middel for kamp. Og da kan jeg ta Arendal, når Monica Mæland hadde lyst på å snakke om det. I går så var jeg på trafikkstasjonen oppe her. Og jeg møtte lokale næringsliv som driver med trafikkopplæring. Og så sa de at nå er det ikke lenger mulig å ta storførerprøven på store lastebiler her I byen. Det har regjeringen av prosessen foreslått å legge ned. Og han lokale næringslivsdriveren sier at for han kommer det til å føre til økte kostnader på 2,5 millioner kroner, og at han vil måtte legge ned sin virksomhet. Det jo det politikk til sjuende og sist handler om. Og når jeg da sier at det synes jeg uklokt, Så sier Monica Mæland, du har ikke sagt det nå, men jeg vil ofte beskytte deg, du bakstrever Trygve. Du må forstå at det klokere at man tar den prøven av Kristiansand. Verden går fremover, alt skjer digitalt, men når du ser det konkrete resultatet på folk, så det at da forsvinner den virksomheten her fra byen. Eller jeg var på Nesna, det fylket I Norge som har størst utfordringer med godt utdannede lærere Nordland. Hva svaret til regjeringen? Jo, man skal legge ned en lærerskole som har vært der I 100 år. For at regjeringen sier at det for smått, det gammeldags, det bakstrever, så kan man forstå at den skal inn I store universitets- og høyskolesektorer. Og når jeg da kjemper den kampen for høyskolen på Nesten, eller sykepleierutdanningen I Sandnessjøen, så sier regjeringen, nei, men ved du, nå må vi forstå at verden går fremover, det gammeldags å svare på de løsningene, men det ikke gammeldags å ha lærerutdanning I Nordland, det ikke gammeldags å ha sykepleierutdanning I Sandnessjøen, det ikke gammeldags å ta hele landet på alvor. Det fremtidsrettet, men det ulike politiske syn. Og når vi hadde møte med politiets fellesforbund I går,
Og hva det politiets fellesforbund I Agder sier? Jo, det har blitt dårligere nærhet til folka I Agder. Det har blitt dårligere beredskapen. Det har ikke blitt et nærpoliti, det har blitt et fjernpoliti. Det var PF sitt eget motto. Men så sier Monica Mæland, jo, men Vedum, du må jo forstå at verden går framover. Men det på tide å begynne å lytte på de som blir berørt av politikken, når 80% av de som I politiet selv sier at det blir fjernere, når alle politidistriktene sier at det blir fjernere, men likevel så skryter dere av det. Og det noe av grunnen for at det så mye folkelig opprør, for man har glemt å lytte, og det politikkens nesten viktigste oppgave. Da kan du jo nå få fortelle hva du vil gjøre annerledes I 2021, hvis du får makt. Hva det du vil reversere? Jeg gleder meg så enormt til det, for det på så mange ting. For eksempel på Nesten, jeg gleder meg til å dra på Nesten og si forrige periode ble lagt ned, vi skal gjenopprette det. Og da sier regjeringen, du vil bare reversere. Men poenget at jeg vil bygge et land. Første foredragsholdet kom fra Nibio. Hvis du tar på Nibios historie, Svanhov, da, som den nordligste plassen som Nibio driver. Hvorfor la man Svanhov der? Jo, for man skulle hevde norsk territorium, men det var ikke ut fra at det var så veldig bedriftsøkonomisk lønnsomt at man la det I Pasvik. Man gjorde det nettopp fordi man så at skal vi utvikle hele Norge som vi plasserer arbeidsplasser I hele Norge. Så vi har en helt annen forsvars- og beredskapspolitikk. Bare her I fylket så har det forsvunnet 2000 personer I heimevernet I Agder og Rogaland. Det helt korrekt. Vi mener det grunnleggende feil at man svekker den lokale beredskapen som man gjør, både innenfor politi, innenfor ambulanse, innenfor forsvar, og vi kommer til å satse på det. Og så skal vi ha en annen skattepolitikk, vi skal ha en eierskapspolitikk, vi skal ha en annen skolepolitikk, vi skal ha en helsepolitikk, og så hvis jeg klarer det, så skal jeg få Arbeiderpartiet til å innse. Foretaksmodellen ikke en god modell. Det er på tide å gi makten tilbake til folkevalgte og ikke til embedsmennene, for den kampen som Wergeland vant på 1800-tallet var en klok kamp. Så jeg håper at folkevalgte kan kastes, og at folkevalgte skal få mer ansvar, og foretaksmodellen skal bort. Og det her blir gøy hvis folket vil. Vær gjerne litt mer konkret. Nå har vi, du skal gjenopprette Nesta, du skal avvikle foretaksmodellen. Hva mer skal du reversere eller gjenopprette? Nei, altså politiet må ha en... Altså, for å ta et bilde, altså I forsvarspolitikken, for nå ble det mye nord I starten, hva det vi gjør? Jo, I Barentshavsregionen så har vi alltid norske fartøy. Ikke for det trengs her og nå, men man skal ha en konstant tilstedeværelse. Det tanken din. Og I politiarbeidet nå, så har regjeringen tenkt at man skal ha sånn flåtestyring av politiet. At det skal bare komme når det skjer noe. Når det skjer noe akutt. Og derfor det interessant også når det rundt I Oslo, så det stor uro som det som skjer. For før så hadde man politifolk som var til stede hele tiden. Som kjente gutten, kjente jenta, kjente foreldre. Kunne ta tak og si, ja nå begynner det å skje noe her. Nå må vi gjøre noe. Eller jeg var I Sandefjord før I uka, og sa før hadde de en forebyggende enhet som tok tak I de ungdommer som hadde problemer. Nå kom politiet bare når det skjedde noe akutt, og da gikk konfliktnivå opp I stedet for ned. Så der har vi rett og slett ulike syn. Regjeringen har trodd på sånn flåtestyring. Vi har trodd på at det klokt å ha politi til stede også I hverdagen, nettopp for å dempe konfliktene, ta tak I den tidlige fase, og så får man argumentere hva folk selv vil. Vi tror det fremtidsrettet klokt. Regjeringen tror det bakstreversk. Politiets fellesforbund mer og mer enig med oss, og det glad for. Da skal du reversere politireformen. Hæ? Du skal reversere politireformen. Jo, men poenget, altså det som krisa I politiet, altså jeg kjenner politiet ganske godt. Jeg bor av siden av et fengsel, altså når jeg legger meg en kveld. Altså, jeg ser ut på et fengsel når jeg legger meg faktisk, på Ilseng. Altså, når jeg legger meg sist jeg ser et fengsel, og det litt fint. Men når jeg legger meg så tenker jeg, jeg en fri mann. Og så når jeg står opp så tenker jeg fortsatt, jeg en fri mann. Og så deler jeg seng med en som jobber I politiet, så det veldig trygt og godt. Men poenget jo at det som skummelt som skjer I politiet nå, at hele etaten så stresset. Og det veldig viktig når vi driver med politikk, at politikk ikke spill, politikk alvor. Hvis du begynner å snakke med politietaten nå, så det så stor uro. Så selvfølgelig kan ikke vi kaste dem på alt, for da skal vi bare enda mer uro. Forsterker problemet enda mer. Men det viktigste vi skal gjøre først, å kjøre mer politikraft lokalt, og så være mindre sentralstyring. For det noen av den største fortvilelsen også I politiet, at det mindre lokal handelfrihet, at det skal sitte noen I et direktorat, noen sentralt, og overstyre hva man skal gjøre lokalt. Vi må gi tilliten tilbake, ikke ha så stor tro på nasjonale strategier og nasjonale planer som dagens regjering har hatt. Monica, høres det klokt ut?
Jeg må bare si at jeg hører hva du sier. Jeg sa I sted, ingen reformer er perfekte. Det sikkert ting man kunne gjort annerledes. Men det sånn at responstiden gått ned. Oppklaringsprosenten gått opp. Og vi har 2600 flere politifolk. Ja, man kan godt erge seg over politimetodene man bruker I dag. Men det jo sånn at den nettkriminaliteten, spesielt rettet mot barn, hadde man jo ikke. Man visste jo ikke om det for 10 og 20 år siden. Jeg har da I motsetning til deg vært masse I fengsel. Jeg jobbet som advokat I riktig gamle dager. Poenget jo at det en helt annen kriminalitet, og det krever en helt annen metode. Og da betyr det også at ja, du kan godt reise rundt, åpne lensmannskontor, som skal være åpne 3 dager I uka, mellom 10 og 2. Det det du kan bruke, for det var sånn det var, veldig mange steder. Og det kan du bruke masse ressurser på. I mellomtiden så skjer det altså kriminalitet som vi ikke greier å bekjempe og som vi ikke greier å oppklare. Så jeg mener at svaret ikke å gå tilbake der vi var. Svaret å gjøre forbedringer på det vi gjør nå. Men det som det er en så forenkling av verden at det nesten ikke til å tro, for at regjeringen gjør det hele tiden, setter overgrepsutsatte barn opp mot god lokal beredskap. Nei. Egentlig det helt uhørt at man gjør det. Og det har vært I alle sentraliseringsdebattene jeg møtt, også statsminister Erna Solberg, så har jeg gjort det. Men poenget selvfølgelig må vi jobbe aktivt. Vi må ha nye nettkriminalitetsgrupper. Det mye bedre offeromsorg I politiet nå enn det har vært noen gang. Altså, det masse som bedre. Men det ikke et argument for når jeg for eksempel tar Finnmark igjen da, I Mehamn og møter den lokale hotelleieren der og sier at de to gangene han hatt voldshendelser på sitt hotell, så har ikke politiet kommet. Han må ringe til bygda sterke menn for å ordne opp I det. For det et nedlag for staten Norge. For den viktigste oppgaven for en stat beredskapen. Det liksom punkt nummer én. At beredskapen skal være på plass. Og når flere deler av Norge opplever at når det skjer noe, så det bygda sterke menn som stiller opp, det går ikke an. Vi må ha en grunnberedskap I Mehamn, I Oslo, I Agder, I alle deler av Norge, samtidig som vi jobber med nettkriminalitet, samtidig som vi har en bedre offeromsorg. Og denne motsetningen dere gjør, det en forenkling og banalisering. Vi trenger begge deler. Karin, deler SV sine med Senterpartiet på alle disse reformene som skal reverseres? Ja, vi har stemt imot dem. Så det vi enige med dem I. Men det vi nødt til å få til fremover jo noe av det som ble sagt I innledningen her, jo at folk redde for fremtiden fordi de ikke har noen arbeidsplasser. Og da har vi jo de to eksemplene som ble brukt her, jo for eksempel fisken langs kysten. Altså, vi nødt til å sørge for at det blir arbeidsplasser ta den fisken I Norge, og det vi nødt til å regulere politisk. Og det jo på alle disse områdene så mener jo regjeringen, og mye av det som skjer på veldig områder, mange områder, der det liksom markedsmekanismen som skal gjelde. Og det funker ikke hvis vi skal ta vare på de ressursene som vi har I landet, og sikre arbeidsplasser til folk. Og der jeg kommer fra Hedmark, der har vi mye skog, og så sier ministeren at ja, vi selger mye skog. Ja, vi gjør det. Vi selger dem til Sverige. Og det man jobber med jo å få lange nok trailere, sånn at vi kan kjøre dem enda fortere til Sverige. Og så pøser vi på med risikoavlastning og penger til oljeindustrien, som alle vet vi må bygge ned, I stedet for å legge penger på bordet, sånn at de som bor på bygdene får tro på og har mulighet til å tenke at det går an å skaffe disse arbeidsplassene, for vi nødt til I fremtiden å kutte klima. Vi skal skape arbeidsplasser, og vi skal tjene penger. Og det kan vi gjøre hvis vi gjør dette riktig. Men da kan vi ikke fortsette sånn som regjeringen gjør, og pøse på med det vi må slutte med, og ikke hjelpe det som vi skal leve og ta fremover. Da skjønner jeg også at folk på bygdene blir litt sånn negative til nye grønne skifter og så videre. Og så er det alle de andre ting. Det jeg savnet I disse innledningene var jo kvinnfolka. Altså, det var ikke et eneste kvinnfolk, så vidt jeg kunne høre. Og det også en del av fortellingen jo at alle disse kvinnfolka som jobber I offentlig sektor, som jobber og holder sykehuset I gang, skolen I gang, holder alle de viktige funksjonene I gang, de får liksom høre at nei, de driver ikke med verdiskaping. Jo, de gjør det. Og det veldig viktig at vi løfter opp også det. Det like viktig med de arbeidsplasser som det med de andre arbeidsplasser, men det må være der begge deler. Og det savner jeg virkelig i denne debatten. Og så det litt det der som sånn
hovedbildet her som prøvde å vært beskrivet, og det kjenner jeg meg litt att I den der sånn du fra bygda, du liksom der har du gått ut på dato og liksom ikke helt den der følelsen av avmakt. Men det jeg tror vi om å vite, altså jeg kjenner på den, for jeg jo en jente fra et småbruk langt til skogs og har vært I fortært det. Men det en makt- og avmakt-dimensjon her som jeg synes vi underkommuniserer også, og det er forskjellene. Og jeg tror at det mange av dem som sliter, som bor I Groruddalen, som føler seg akkurat like oversett og akkurat like mye trampa på, som noen av dem som bor I Nord-Norge eller I Nord-Østerdalen, som jeg kjenner godt da. Eller på Finnskogen for den delen. Og det handler om makt og penger. Og det der at vi får et samfunn der noen liksom blir rikere og rikere, og mange som nå har, altså når det sånn I Norge I dag nå at flere som har full jobb må gå på sosialkontoret, for å få hjelp til å få enda til å møtes, så det noe I forskjellsutviklingen som farlig. Du ser det på bygda, men du ser det også I byen. Og det en viktig motsetning som vi ikke må stikke under stol. For den minst like skummel. Synes du at det greit når din venn Vedum foreslår å ta 12 milliarder fra bymiljøpakkene for å hit til bygda? Det et riktig grep? Nei, det helt unødvendig å gjøre det. For vi trenger de penger I byen til å gjøre gode tiltak der, og så trenger vi mye sterkere distriktspolitiske virkemidler. Og jeg slo opp her nå, får jeg ikke noen kontakt med nettet, så jeg får litt opp, men I budsjettet til regjeringen så står det jo at de distriktspolitiske virkemidlene som der for å skape arbeidsplasser, de skaper flere arbeidsplasser og gir bedre lønnsomhet enn ellers. Hva gjør regjeringen da? Jo, de kutter I de midlene. Hva gjør man med for eksempel å kunne ta desentralisert høyere utdanning, enten det på Nesna, eller det veldig mange andre steder? Det jo en av de viktigste tingene vi kan gjøre, jo å sørge for at det tilgjengelig for alle. For det veldig mange på bygda, og veldig mange som har slitt med livet sine, det har jeg jobbet mye med, som ikke tror at dette noe for dem. Men når de får det nær seg nok, og får mulighet til å skaffe seg kunnskap og kompetanse, så gjør de det glittrende bra. Og nå må dere passe på at dere ikke lar dere inspirere av Skjalg Fjellheim, og veldig lange alle sammen. Nå må Monica få svare. Jeg mener det må være en sammenheng mellom liv og lære. Vi har nå hørt hvordan Senterpartiet og SV synes at alt vondt og vanskelig under denne regjeringen. Det, jeg aksepterer at dere ser sånn på det. Men det sånn at dere sitter I regjering. Dere sitter 8 år I regjering. Jeg lurer på Trygve, skal du... For når dere satt I regjering, så la dere altså ned 3 ganger så mye fødetilbud I distriktene, så det denne regjeringen har gjort. Skal du gjenåpne de fødestedene også? Og Karin Andersen, når dere satt I regjering, så ble det altså lagt ned massivt med arbeidsplasser I skogindustrien. Det vet vi jo. Massivt med arbeidsplasser. Hva var svaret? Jo, selvfølgelig mer penger. SV har jo alltid nok penger til alt. 500 millioner på bok til Investinor I Trondheim. De sto helt ubrukt når vi kom inn på kontoret. Helt ubrukt. Det gjorde de 2 år før vi var nødt til å gå inn og endre på det. Og I fjor har altså skogindustrien det beste året siden 1989. Det betyr altså at man får til verdiskaping, man får til sysselsetting, og det veldig bra. Det bra fordi dette distriktsarbeidsplasser. Det bra med et reisliv som gjør det bra. Det distriktsarbeidsplasser. Det bra med en havnæring som gjør det bra. Og det faktisk veldig bra med olje- og gassnæring, fordi det langs gullkysten de skaper arbeidsplasser. Det fantastiske verdier som vi skal være veldig glad for vi har hatt, og vi kommer til å ha I lang tid, selv om de blir mindre dominerende I årene som kommer. Da Trygve, har du fått et veldig enkelt ja eller nei spørsmål. Skal du gjenopprette alle fødestuene som lagt ned, også under din regjering? Jeg mener at det et tidspunkt jeg inne for å begynne å diskutere hva man skal gjenopprette, ikke bare nedlegge. Ja, selvfølgelig mener jeg det, men dere mener motsatt. Men du la ned 6 fødesteder. Skal du gjenåpne de? Godt, vi skal gjenopprette flere, det får vi se på. Det må vi diskutere, for vi må poenget at vi må ha grunnberedskapen nært folk, både når det gjelder ambulanse og fødetilbud. I hvert fall når noen andre sitter I regjering. Alle etterlyser at du mer konkret ved dem. Jeg må si hva jeg mener rett. Jeg mener det rett. At du skal bruke mer kraft nettopp på den lokale beredskapen. Og så mener du at det eventuelt feil. Nei, men du mente det ikke når du var I regjering. Så må folk ta stilling til det I valg. Og så løfter du fra denne skogpolitikken. Da kan jeg, at jeg en av de som da hogger den skogen som du så stolt av at blir solgt. Da. Og hvis du ærlig på hvorfor det har skjedd,
Hvorfor hogde jeg mer skog i fjor enn jeg gjorde for noen år siden? Jo, fordi at kronekursen har gått ned, og jeg får høyere tømmerpris, derfor har jeg hogget mer. Det er sannheten, og det er helt egentlig uavhengig av regjeringens politikk, og takk og pris fikk ikke Erna Solberg gjennomslag for det hun sa i 2005, at det skulle innføre euroen i Norge. Så det aller viktigste var valutaen, og det både et faktum, og sånn vil det gå opp og ned, og så mener, tror jeg både Høyre og Senterpartiet mener, at det er et problem at vi ikke har nok skogindustri i Norge. Og så holdt deler av norsk skogindustri på å gå kunk, ikke minst Moelven, men den takket være kronekurs har den begynt å få bedre økonomi. Så derfor må jeg være ærlig på det, og klart der har det dessverre ikke skjedd noen nye tiltak for å få ny stor industri, okay. Men på grunn av krona så hogger vi mer. Og derfor blir det så tåpelig å løfte fram den type ord, for det bare misbruk av statistikk. Og hvis vi mange av oss med skogere ikke hadde hogget i fjor, da, så hadde regjeringen måtte mislykkes, men det var på grunn av kronekursen, og det et faktum. Mæland, da skal du svare kort på det, så skal vi gå over til kommunene. Mitt poeng bare at du står her og sier det mener jeg. Du mener én ting når du sitter i regjering, og så mener du noe helt annet når du sitter i opposisjon. Og det det som poenget. Nei, men det ikke noe vits å gire seg veldig opp på det, for vi har hatt masse... Er ikke det ganske greit? Vi har hatt masse voteringer i Stortinget siste år, for eksempel om Nesna. Da mente vi at det var feil lenge, det må rette lenge. En fødesteder i regjering var greit. Nedleggelse av arbeidsplasser i skogindustrien var greit når du satt i regjeringen. Nei, men altså, du myndiger jo deg selv med å bruke den type retorikk. Aha. Fordi at vi har rett og slett hatt ulike syn på mange av de reformene dere har gjennomført. Dere mente jo at det var klokt da, å lage en sentralisering i politiet. Dere mente at det var klokt å lage en sentralisering innenfor universitets- og høyskolesektoren. Dere har ansvaret for det som skjer. Det mener jeg er helt riktig. Dere fordi du får mer desentralisering. Dere har ansvaret for det som har skjedd med ambulanse fordi Nord-Norge eller flytter Bellicopteren til Sør-Norge. Det har dere ment var klokt, vi har ment var uklokt, og så må folk ta stilling til i valg. Og det det som kalles folkestyr, og derfor vi tydelige, og så får du være tydelig på det dere mener. Og så men du svarer ikke på hva du gjorde når du satt i regjering. Jeg synes at vi gjorde mye bra og mye dårlig, og jeg skal gjøre ting enda bedre for makt igjen. Ja. Må også det var lite konkrete svar her, da tror jeg vi må få Alfred Bjørlo inn i debatten. Men jeg fikk også direkte svar. Ja, men nå må vi videre i debatten, nå skal vi snakke om kommunene. Vær så god, Alfred. Det er tydeligvis forskjell på sentrum og periferi i den debatten her, og vi er periferien for de siste tre minutter når det sentrale har gjort det den første timen. Så det går i hvert fall inn i mønstret da. Men det, nei, altså, jeg kommer jo fra en kommune der... I alle fall ikke den regjeringen her skal skylde for å legge ned fødeavdelingen. Den ble jo lagt ned av Senterpartiet da de satt regjering. Og når folk ville at over en Senterpartilærer skulle lytte, så kveste jo hun tilbake at du vet ikke hva du snakker om. Så det er jo litt forskjell på liv og lære for Senterpartiet også i alle fall. Men det er jo interessant å se om han skal vurdere å gjenopprette den han la ned for 6 år siden. Så det er greit. Men jeg tenker jo at det som... jeg mener jo at... hovedpoenget her er jo at disse reformer, vi snakker om disse reformene som noe helt forferdelig som skal rive ned basisen for det distrikts-Norge vi kjenner sånn som det er i dag. Altså, den kjenner ikke meg igjen i. Altså, for det første så er det helt åpenbart at du må endre og reformere Norge. For meg er det en helt meningsløs tanke at den kommunestrukturen som en gjeng eldre karer tegnet på kart i 1960, skal være den beste måten å organisere Norge på i 2019. Det er for meg en helt absurd tanke. Jeg kan ikke skjønne hvordan noen kan mene det en gang. Altså, du er på en måte nødt til å tilpasse offentlige organisasjoner til en ny tid. Vi er inne i en tid der utviklingsrollen til kommunene blir viktigere enn noen gang før. Du har hatt en enorm vekst i offentlig sektor og kravet folk har til tjeneste. Altså, den skjønnmalingen av Norge på 60-tallet hjelper meg. Tenk å være et barnevernsbarn eller en multifunksjonshemma på 1960-tallet i forhold til i dag. Altså, vi må ikke lulle oss inn og tro at vi kommer fra en drømmeverden i fortiden og en helt forferdelig samfunn som rakner nå. Sånn er det jo ikke. Så reformer må til. Men utfordringen og problemet, tenker jo jeg, er at som Skjalg Fjellheim helt ypperlig peker på. Altså, for det første må du se reformene nedefra, og for det andre så må en forstå det helt grunnleggende, at problemet i distrikts-Norge jamt over er jo ikke at distrikter rakner og folk står uten arbeid og alt er forferdelig og grusomt, en savner diesellykter og alt. Problemet er jo at næringslivet går så det suser, det er fantastiske muligheter, men en får ikke tak i folk og kompetanse, og en viktig grunn til det er at staten ikke er med å bygge disse sterke nettverkene, sterke kompetansemiljøer. Les den artiklen Skjalg Fjellheim snakket om fra konsernledningen Sparebanken Nord-Norge i dag. En glimrende analyse, deler den 100% sett fra min ståsted i Nord-Norge. Og her er det på en måte staten og helheten i staten har sviktet. En må være med å bygge og skape en vekstkraft i distriktet, og det å se fremover, og ikke lulle seg tilbake til en tid da en lukta diesel og alt var himmelen på bygda. For den er ikke der. Men fremtiden er lukket
lysende for bygde Norge hvis vi greier å få med oss staten som drivkraft i utviklingen. I sommer... Du har skrevet kronikk i sommer, Alfred. Da skrev du passivt, hjelpeløst, et trugsmål mot fremtiden i distriktet. Ja. Om din egen regjering. Ja, om måten den gjennomfører statlige reformer på. For den mener jeg har vært veldig dårlig de siste årene. Og hovedutfordringen det at den driver med omstillingsprosesser inn i siloer, i bås etter bås etter bås, gir store statlige etater noen helt overordnet styringssignal, og så sier til byråkraterne at nå får dere gjennomføre dette beste evne, og det dere mener smart, og alle gjør det innenfor sin isolerte boks. Og det som rasjonelt, og det masse de gjør som kan være rasjonelt innenfor sin boks, men det ikke rasjonelt for samfunnet som heilskap når du skal ha en stat som opptrer enhetlig samlet med på å bygge Norge. Og det den der silorasjonaliteten, jeg mener, det store problemet. Statens vegvesen et glimrende eksempel. Der har altså en desentralisert organisasjon i dag fungerer fantastisk. Du kan sitte omtrent hvor som helst i Norge og jobbe med regionale nasjonale oppgaver på et desentralisert veikontor med bruk av moderne teknologi. Fungerer som en kule, det sånn det moderne næringsliv jobber. Og nå har du plutselig satt i gang en litt sånn uoversiktlig reform der du skal samle fagmiljø på noen mindre stader, og så får da de sjefene full makt til å organisere ting akkurat som de vil rundt i landet etter omtrent eie for godt befinnende. Og så sender du med deg som råd på veien en konsulentrapport fra et fransk konsulentselskap som regner ut at det mer lønnsomt for veietaten å ha egenomsmasse i de store byene enn i distrikta, for der det bedre tomtepris og bedre avkastning på kapital og så videre og så videre. Og da du på en måte helt utrolig vanvittig. Da krefter politisk grep, politisk styring, og så at staten skal være med å bygge robuste fagmiljø- og byarbeidsmarknader også ut i distrikta. Der har den sviktet, og der må det gjøres en jobb nå fremover. 100% enig. Nei, Monica, du har jo lest kritikken fra Bjørlo, for du har jo svart i avisa også. Og nylig kom Nasjonen med tall som visste at 231 kommuner har mistet statlige arbeidsplasser. Hva tenker du om det? Ja, først synes jeg Alfred har ikke enig i alt han sa, men jeg synes han har ganske gode analyser, og det viser vel også at det er stor forskjell på oss som står her mellom de som vil reversere og de som vil forbedre. Fordi det, og det har jeg sagt mange ganger i dag, det er all grunn til å forbedre prosesser. Jeg tror dette med silotenkning er helt riktig. En av de første reisene jeg gjorde var til Vadsø som kommunalminister, og der hadde hver etat tenkt fornuftig hver for seg, men samlet ble ikke det bra nok. Og så står jo... og så tenker jeg sånn, hva skal vi gjøre? Her i Arendal også, så opplevde man at NAV tenkte fornuftig hver for seg, mattilsyn, etc. Og til sammen så ble det veldig ugreit for Arendal. Så står jo dette i strid med det prinsipp vi har om at vi skal ha tillit til våre ledere. De skal ta beslutninger, de skal gjøre sine vurderinger, og de skal organisere seg. Vi må jo ha tillit til at vi har dyktige ledere som får til dyktige organisasjoner. Det har vi nå grepet inn i. Jeg tok på alvor det Alfred sa. Vi har sagt, vi skal nå se disse prosessene i en mye større sammenheng. Vi skal politisk styre det i mye større grad, slik at ikke alle som tenker fornuftig hver for seg, får lov til å flytte alt fra Vadsø til Tromsø. Vi er nødt til å tenke begge deler, rent bortsett fra at det faktisk er veldig vanskelig å få tak i folk i Vadsø. Det er altså ikke mangel nødvendigvis på arbeidsplasser, men det er mangel på folk som kan besette de arbeidsplassene. Og så når det gjelder det faktum at det blir færre, eller kommuner har mistet arbeidsplasser, ja, det har de. Vi kommer til å få færre byråkrater i staten. Byråkater i skatteetaten, for eksempel. Og det henger jo sammen med at vi leverer ikke selvangivelsen. Vi har en helt annen saksbehandling. Vi effektiviserer staten. Vi kommer til å se flere ansatte i NAV som skal jobbe med for alle de som ikke har arbeid, ut i arbeid. Så vi kommer til å effektivisere. Det betyr at man kommer til å miste arbeidsplasser, men vi skal samtidig etablere arbeidsplasser. Vi skal ha flere politifolk, flere ansatte i NAV, en rekke statlige etater. Og jeg er opptatt av at vi greier å flytte ut. Jeg er opptatt av at vi greier å etablere arbeidsplasser i hele landet. Det er viktig for oss, men det aller viktigste i distriktene, Alfred, det er det private næringslivet. Det er folk som jobber i det private.
dine bedrifter som møttes sammen med deg, som mangler folk med kompetanse. Vi må få folk med kompetanse og flytte. Det løser ikke statlige arbeidsplasser alene, men det et viktig supplement, fordi det kompetansearbeidsplasser. Derfor det viktig at de spres. Ok, da vil jeg veldig gjerne høre fra den som vet aller mest om hvor skoen trykker i kommunene, nemlig du, Gunn-Marie Tellesen. Når du hører den debatten her, hvem det egentlig som har rett? Jeg verker. Jeg ser det. Nei, jeg har lyst til å starte med å si at jeg representerer alle kommuner og fylkeskommuner. Fra SV-ordførere til FRP-ordførere. Og jeg har vært fylkesordfører og fylkesvaraordfører og styrt sammen med Senterpartiet og andre. Vært KS-leder under to ulike regjeringer, en rød-grønn og en blå. Og kandidat i år for Høyre. Ja da, det var ikke poenget. Poenget er at det har alltid vært en sterk stat som overstyrer og detaljstyrer for mye i forhold til det lokale folkestyret. Dessverre. Uansett farge på regjeringen. Men det var ikke det som var poenget nå. Poenget var at vi har en titel som heter Bioland, mann mot mann. Og hvis vi har kommet til det punktet hvor det mann mot mann, så har vi alle tapt. Jeg vil gjerne tilbake til Bioland, Ryggeran 2 i spann. Vi må forsvare noe. Hva skal vi forsvare? Vi må forsvare noen viktige verdier for Norge. Jeg synes for så vidt du sa at adelsmerket var periferi, sentrum, mobilisering for viktige ting. Det det vi snakker om nå. Og da blir det der hvem gjorde hva og sånn. Det blir litt sånn, for meg litt sånn unødvendig debatt nå, fordi det vi må diskutere, det noen utfordringer, det noen trend og noen utviklingstrekk som ingen av oss har svaret på hver for oss. Men kan godt hende vi finner de svarene sammen. Hvis vi diskuterer litt realt og konstruktivt, og det det vi prøver å få til. Og da Norges fremste kapital er tillit. Jeg sitter i Europarådet, jeg ser hva som skjer i verden, og jeg ser hvordan det forvitrer hvis ikke det er tillit mellom innbyggere og lokale folkevalgte, eller tillit mellom innbyggere og sentrale folkevalgte. Og hvis ikke vi snakker og blir troverdige så folk tror på, så har vi et problem. Og det der jeg føler at vi begynner å komme nå. For hvis vi sier at vi skal enten gjenopprette en fødehus som er nedlagt, som kanskje ikke er mulig å gjøre i forhold til kvalitet, eller er klokt å gjøre, så har vi også et problem, for da sier vi noe vi ikke kan gjøre. Så jeg tenker at det som jeg tror denne avmakten handler om, det sentralisering av makt. Og vi må desentralisere makt ut, så folk med på de beslutningene som de ser nødvendige for å bevare det gode lokalsamfunnet som de gjerne vil være med og være en del av. Og det jo det handler om. Vi skal altså nå, det 60 000 mennesker som står til valg på listen i dette lokale valget. 10 000 av de får tillit fra noen innbyggere for å være med og bidra i lokalsamfunnet sitt. Og hva sier de? Hvorfor sier de at de stiller på lista? Jo, de sier, jeg vil være med og bidra til utviklingen av et bedre samfunn. Og da må vi være sammen om å definere problemer, utfordringer og finne løsninger i fellesskap. Og det jo det på en måte vi må diskutere. Jeg tror ingen av oss har et klart svar, ja. Det ikke noe quick fix. Det jo som statsråden sier at det masse utfordringer. Hvordan løser vi de? Hvordan skal vi organisere statens virksomhet eller kommunens virksomhet? Hvordan kan vi bruke teknologi for å opprettholde bosettingen, kompetansen og kvaliteten på tjenesten ute i Norge? Og da må vi bruke, da må vi være lydhøre for at vi må involvere folk. Og så må vi diskutere hvilke løsninger er realistiske. For når vi sier at vi skal bosette i landet, så har vi ikke tenkt å tvinge folk til å bo på hvert nes. Men vi må gjøre det attraktivt å bo på hvert nes. Og nyttiggjøre seg av de naturressursene som skaper verdier, velstand, velferds-Norge og alt det vi så stolte av. Og derfor så tror jeg vi må tilbake til å gi tillit til lokale folkevalgte som kjenner lokalsamfunnet sitt. Og som har den forstanden. Vi må ha tillit til at de har forstand der ute og bidrar aktivt til en sånn prosess. Tusen takk, det var deilig for sagt. Da vil jeg gjerne ha en som også kjenner Vertnes, Lars-Petter Bortnes. Du jo leder for norske bønder, og du har jo mesteparten av dine medlemmer på bygda, men mange av de som har gledet dem bor jo også i byen. Hva tenker du om denne debatten? Ja, for det første så vil jeg jo si at det jo spennende å stå og høre på partipolitikerne. Jeg jo en stemme fra grasrota, og som du sier, vi kjenner til situasjonen på bygda. Vi jo også en del av næringslivet, og næringslivet i Norge, det jo absolutt mange 2, 3, 4, 5 årsverksbedrifter som jobber rundt omkring i distrikts-Norge, akkurat sånn som gårdsbruka, og der jo også enkeltmannsforetak. Men så næringslivet i Norge, i distrikta, det jo en viktig motor
for det gode budskapet som Monica Mæland kan få lov til å komme med her når du leser statistikk på historia. Og så vet vi jo det at der vi står i dag og leser statistikk på historia, så går utviklingen veldig fort. Og sentraliseringen av det norske samfunnet, den startet ikke i går. Nei, den startet for lenge siden. Og så blir spørsmålet om det her reformene bidrar til å redusere den sentraliseringskraften som vi ser, eller om det bidrar til øka hastighet på sentraliseringskraften. Og hvis man ønsker å sentralisere, ok, da er det kanskje en vei å gå. Men vi i Distrikts-Norge, vi i Bønderen, vi ser jo at avstanden mellom vår virksomhet og de små bedriftene som vi pulserer i lag med, til besluttende myndigheter, til støtteapparat, til offentlige kontor og ikke minst offentlig servicevirksomhet, blir lenger. Ikke akkurat i dag, men konsekvensen av det som skjer nå, er jo at avstanden kommer til å bli lenger i fremtiden. Det skjer på Vestlandet, det skjer i Nord-Norge, og det skjer også i fjellområdene. Så blir spørsmålet til politikerne, hva kan man gjøre med det? Og svaret mitt, det er jo ikke å flytte ifra distriktene, men prøv å gjøre det så effektivt som mulig, det statsapparatet vi har, sånn at vi evner å ha råd i fremtiden til å være til stede i distriktene. Vi må ikke gjøre den feilen som svenskene gjorde for 30 år siden. De avfolket Sverige i nord. Norge er et land som er rikt på naturressurser, bergverk, fiske, olje, vannfall, vindkraft, skog og ikke minst landbruk. Og landbruk har vi over hele landet. Så hvis vi skal bruke det grunnleggende ressursgrunnlaget i tillegg til den teknologiske kompetansen som vi har i Norge, så er vi avhengig av å bygge en politikk som gjør at det blir attraktivt å bygge og bo der naturressursene er. Og her mener jeg at hele politikerkorpset er nødt til å ta en runde med seg selv, fordi at den kraften vi ser, den er så enorm. Det merker Kommune-Norge også i den situasjonen som vi står i. Tar en kort replikk. Ja. Nei, jeg er helt enig med det du sier, og det er politikk dette her. Altså, det handler jo om hvordan vi styrer og hvordan vi bruker penger. Og da er det sånn, Monica, at det er ingen regjering som har hatt så mye penger og brukt så mye penger som det dere gjør. Hva bruker vi de penger til? Bruker vi dem til å styrke kommunene mer, sånn at de kan være både gode arbeidsplasser og lage gode lokalsamfunn som gjør at en bedrift vil flytte dit? Bruker vi penger til å utjamne forskjeller, eller øker vi forskjeller? Bruker vi penger til å skape det nye, grønne arbeidslivet vi skal ha i fremtiden, eller køler vi på med det som er gammelt? Og det er der jeg synes dere svikter, fordi dere bruker penger feil, og dere stoler på at markedskreftene skal ordne opp på distriktene, og det gjør de ikke. Og så til Gunn Marit, du har mange poeng. Men en av problemene nå er jo med tilliten er at man sier en ting og gjør noe annet. Det er oljeboring for klima nå. Ikke sant? Okay, man tar fra de fattigste, man tar fra de fattigste og sier at det er god sosialpolitikk. Og det skjønner folk, og de ser også når man sier vi skal ha arbeidsplasser i hele landet, vi skal ha god distriktspolitikk, og så kutter man i de distriktspolitiske virkemidlene og vrir kommuneøkonomien slik at det blir vanskeligere i distrikta og mer i de sentrale strøk. Folk er ikke dummere enn at de skjønner det, og da må vi slutte å prate og si en ting og gjøre det stikk. Her har man ikke mye autoritet som programleder. Vær så god, Monica. De eneste som savner de distriktspolitiske virkemidlene, det er fylkespolitikerne. Jeg har besøkt, jeg vil si, tusenvis av bedrifter i hele landet, de fleste ikke i byene. De savner ikke de distriktspolitiske virkemidlene. De skal ha et skattenivå som de kan konkurrere med. De trenger veier, de trenger infrastruktur, de trenger rammevilkår, og de trenger mennesker med kompetanse. Og det siste er faktisk det aller viktigste. Jeg er veldig glad for at du kom inn på kommunene. Jeg møtte ordføreren i Hornindal, liten kommune, nabo til Volda, skal bli, de blir sammen nye Volda ved nyttår. De hadde søkt etter ingeniør i Hornindal, fikk ikke én søker. Når de søkte samme stilling, samme stillingsbeskrivelse med nye Volda, fikk de 14. Kommunestørrelse, Karin Andersen, betyr noe. Det betyr noe for å legge til rette at du har noen i kommunen som jobber med det. Og det er egentlig svaret til Bondelaget. Jeg er helt enig, du må jobbe for å gjøre det attraktivt, men da må du ha mennesker i kommunen som kan jobbe med det. Og små kommuner har mellom 0
og ett årsverk som driver næringsutvikling, samfunnsplanlegging. Og når du ikke har de menneskene, ikke fordi du mangler penger, men fordi du altså ikke er en attraktiv arbeidsplass, du greier altså ikke å få folk til å jobbe med det, ja, så kommer vi heller ikke til å greie det. Og derfor er kommunereform viktig, ikke fordi størrelse i seg selv er uinteressant, men du må faktisk ha mennesker som kan gjøre den jobben. Hva er ditt svar på det, Vedum? Svar på det? Poenget er at vi har hatt, i kommunereformdiskusjonen så har vi hatt ekstremt ulike utgangspunkt. Og hovedutgangspunktet er at vi har tillit til at det er folk lokalt som vet best. Mens dagens regjering har jo prøvd på alle mulige måter å få kommuner å slå seg sammen. Endret spilleregler, brukt tvang, valgt å overhøre folk, og du får de reaksjonene du får. Og så vet vi også at det er små kommuner som har utfordringer, og det er store kommuner som har utfordringer. Og så er problemet til regjeringen at den nesten alltid bare løfter frem problemene i de små kommunene. Og en av de fylkene som har størst ut, for eksempel, er rekruttering av lærere. Er det ikke distriktet vi diskuterer nå? Jo, men rekruttering av lærere, så er det i Nordland, og hva er svaret til regjeringen? Jo, at man kutter lærerutdanning. Og det er jo det som er så sørgelig når du enig er å beskrive problemet, men også komme noen løsninger. At du etterlyser studielån for folk som vil jobbe i Nord-Norge. Ja, men det er jo en løsning som vi har, den løsning som vi har vært sterk for å kjempe over tid. Dere fjernet for eksempel også barnetrygden i Finnmark og Troms. Det tillegg som har vært der, som var et grep dere gjorde, som ikke gjorde det mer attraktivt for småbarnsfamilier å flytte dit. Og det er jo summen av politikken som gjør at vi har fått de reaksjonene vi har fått. Det er ikke jeg som har funnet på bunnadsgeriljaen. Det er på grunn av at mange har sett at de ikke har blitt lyttet til og hørt på, og derfor så kom bunnadsgeriljaen. Det er ikke jeg som fant på at 87% av befolkningen i Finnmark sa nei til tvangssammenslåing av fylket. Det var en folkeavstemning. De sa det, de mente det var feil, men regjeringen valgte å overkjøre det. Det var ikke jeg som fant på den demonstrasjonen foran Stortinget ved juletid, heller da det var 10 000 mennesker som sto fordi de ikke ble lyttet på i rådgiverpolitikken. Det er en reaksjon for at man har en regjering som ikke er lydhør. Og det er der vi politikere må huske at vi er folkets tjenere, ikke folkets herrer. Okay. Vi må begynne å lytte. Vi må begynne å... Og så er det så sørgelig at Monica Mæland... Vi må ha en utfordring til Monica Mæland til slutt. For nå brukte man masse, masse penger på konsulentrapporter og seminarer i forrige perioden i all kommunereform. Og så sier regjeringen at den skal gå en ny runde. Er det ikke heller på tide at de kommunene nå får arbeidsro kan begynne å diskutere skole, sykehjem og grunnleggende tjenestene? Eller mener Mæland at alle kommuner nå bør gå en ny runde, sånn som det sa i Stortinget vår? Eller bør man nå få ro til å begynne å jobbe med de grunnleggende tjenestene som nettopp er skole, omsorg, sykehjem? Kort svar, så skal alle få en utfordring. Det letteste man kan gjøre nå, Trygve, det er å lene seg tilbake, lukke øynene, håpe at all utvikling går over. Svaret er nei. Kommunestyrene er ansvarlig. Hver eneste, etter hvert eneste valg, å diskutere, yter vi gode nok tjenester? Er vi skodd for fremtiden? Er vi i stand til å gjøre jobben vår? De fleste små kommuner er jo ikke det, Trygve. De står ikke alene. De er helt avhengig av samarbeid med naboen. Barnevernstjenesten, vi vet det. Hvis du skal få folk til å jobbe i små kommuner, for det er små kommuner vi diskuterer nå. Er det attraktivt hvis du er nyutdannet barnevernpedagog og søker deg jobb et sted du er den eneste på jobb? Du ikke har kolleger, ingen å dele erfaring med, og du kan ikke være syk fordi du er så sårbar. Men du, det er jo Monica Mæland. Det er så mye påstander som kommer som Monica Mæland. Ja, den skal vi få lov å svare opp. Hun sier en ting. Små kommuner samarbeider med nabokommunene. Ja. Så vet Monica Mæland helt utmerket godt selv at det er flere interkommunalt samarbeid mellom mange av de store og mange av de små. Så du bare trekker den dype påstander for å beskrive et problem som egentlig ikke finnes i mange sammenhenger, for det er en stor fordel at kommuner samarbeider. Det er ikke noe problem at kommuner samarbeider, men det er et problem at regjeringen ikke lytter på kommuner. Nå må vi rett og slett sette strek. Og tvinge gjennom sin vilje mot folkets vilje. Det er et problem. Samarbeid er både ikke et problem. Ut av kommunestyresalen, inn i interkommunale selskaps. Men du vet at Stavanger og Sandnes har flere den type samarbeider enn de fleste. Nå tar jeg Stavstrømmen. Vi har fått en... Jeg skjønner jo i partilederdebatten hvorfor alle avbryter hverandre hele tiden. Vi har fått en utfordring fra Arendalsuka. Spørsmålet er det by og land, eller er det mann mot mann? Og jeg har gitt dere alle en utfordring som dere kan... Jeg trodde kanskje at vi skulle finne til enighet her i dag. Det skjønner jeg. I dag, fra dem vi har snakket til i morgen, så tror jeg ikke vi har kommet dit. Men dere skal alle sammen få lov å gi ett råd. Hva er det vi skal gjøre i det landet her for å få mindre forskjeller mellom by og land, og få folk til å bygge ned de barrierene og få økt forståelse? Og vi kan begynne med deg, Alfred, ytterst. Altså, først og fremst så tenker jeg at det er en viss sånn spenning av sentrum periferi. Jeg er helt enig med Charles Fjell med at det er en del av Norge og norske kulturen, så vi skal ikke være, gå rundt og være livredd for det. Men det jeg tenker er det viktige utgangspunktet er å ikke sånn idiotframstille byen og bygda som to helt ytterlige punkt med to helt forskjellige verdener, for det er det ikke. Altså folk lever moderne liv i by og bygd, uansett om Flø ikke liker det, så gjør de faktisk det. Landbruk er jo et topp moderne teknologisk næring. Det er de mest omstillingsvennlige næringene som er
og sultne på å utvikle seg, krever høy kompetanse, altså og må ikke fremstilles til noe sånn der slik landbruk som det var på 1950-tallet. Så jeg tror jo at alt ligger til rette for at det lettere å leve gode liv og forstå hverandre by og bygd enn noen gang før da. Men det tror jeg det viktige et råd, det handler om dette perspektivet makt og motmakt. For det det som en opplever når en sitter ute i Distrikts-Norge, at sentralmakten, den statlige makten, blir for sterk. Det for mange prosesser som du ikke har godt nok inngrep med og ikke ute, for det summen av mange små beslutninger gjør at statsmakten, sentralmakten, er blitt for fjern. Så det at regjeringen greier å nå se ting i sammenheng, se statsforvaltning i sammenheng, så at her skal staten være med å utvikle over hele landet, være tydelig på det, og være ærlig på å innrømme at den ikke har fått godt nok til gjennomføring av ellers til dels nødvendige statlige reformer som har vært gjort. Makt Takk. Mot makt. Takk. Vi føler mot makt. Ta det på alvor. Takk. Da Lars Petter, vær så god. Ja, først så har jeg lyst til å si at den debatten her, den ingen ny debatt, det en viktig debatt i demokratiet i Norge, og vi bønderen, vi jo vant til å si ifra. Det en del av kulturen til den norske bonden, og jeg tror vi ber en god del av den kulturen ifra bygda og bygdesamfunnet også. Det at vi har massevis av flotte naboer som vi burde la med, og det skal vi ha i fremtiden. Det som trengs, det en mer nyansert inngang i debatten, og gjerne litt mer kunnskapsbasert, og forståelsesfull. For det som leder i bondelaget, jeg ukependler fra Steinkjer i Nord-Trøndelag, bor nå på Grønland i Oslo på 50 året, starter 60 året nå. Jeg har jo levd på Grønland i Oslo og opplevd og lært mye av den byen. Og jeg blir jo bare mer og mer glad i den. Og så skulle jeg gjerne hatt med meg alle der naboene i den blokka som jeg bor i, en tur til Bartnes i Nord-Trøndelag. Og så har de fått lov til å se hvordan jeg har det i helga og hverdagen. Det tror jeg mangler, og der har vi en jobb å gjøre alle sammen i oss å prøve å opplyse litt mer om de gode liv på landet og de gode liv i byen. Og jeg må si at jeg kjempeglad for at den urbane befolkning mer og mer interessert i det næringslivet vi driver med. Det at vi får spørsmål om hvordan vi produserer mat, hvordan vi steller dyr, det jeg kjempeglad for, og det viktig. Så får vi få muligheten til å svare godt på det. Også oppi det hele så begynner man også å produsere mat på tak, mat på verandaen, og der skapes det forståelse. Så for oss så det jeg opptatt av forståelse, kunnskap, og prøve oss å se litt mer over gjerdet, og forstå hva som skjer. Tusen takk, da det Gunn-Marit. Ja, tusen takk, og jeg kan jo bare skrive under på de to rådene fra de to foregående. Det handler om makt, så mitt fremste råd ved statlige reformer, som mange av oss mener nødvendig, at man desentraliserer makt og har tillit til alle de lokale folkevalgte som sitter ute i kommunene, som genuint opptatt av å skape gode lokalsamfunn sammen med AS Norge, for det det man er. Og da må man ha den tilliten til at den forstanden rikelig fordelt. Det foregår så mye innovasjon i norske kommuner, så mye spennende ting som med på å utvikle samfunnet bedre, og da må man se på hvordan man kan bruke både teknologi og se hvilke virkemidler kan vi bruke for å eventuelt motvirke noen av de utviklingstrekkene som går på urbanisering, globaliseringen og sentraliseringen, og om det mulig å reversere eller bremse det noe. Og da må man ha tro på de lokale som sitter ute og som har skoen på og vet hvor den trykker i det samarbeidet. Og så må vi alle sammen være litt mer lydhøre, og kanskje naboen har en knallgod idé som vi kan lytte på. Karin, vær så god. Ja, det mange gode ideer her. Jeg tenker vi nødt til å slutte å legge markedstenking til grunn for alt. Vi må våge å styre, og vi må våge å initiere og utvikle fornybare arbeidsplasser på lokale råstoffer i hele landet. Vi nødt til å ha mindre forskjeller mellom folk og mellom by og land i muligheter, og vi skal bruke mer penger på fellesskapet som du snakker om, slik at de lokale politikerne har mulighet til å spille og være god medspiller for alle innbyggere sine og for det næringslivet som skal være lokalt. Da må vi altså bruke mer på fellesskapet og bidra mer inn i det, slik at vi kan lykkes med det. Og så til slutt min kjepphest, desentralisert høyere utdanning, funker så det griner. Det gir folk bein å stå på,
og som gjør at de blir trygge, enten de bor her eller der. Og det et tips, Monica. Ikke rist på huet når jeg sier det. Det kjempeviktig. Ja. Positivt. Jeg skal kommentere det. Ja. Sånn. Akkurat det. Beklager, bryter. Akkurat det må jeg bare få støtte Karl Anders. Det faktisk sant? Ikke replikker. Vi har fått startet opp det nå i vår kommune for første gang på 20 år. Og det helt fantastisk. Så det bare... takket være, Alfred. Du må fortelle Karin Andersen. Takket være... Jeg takker være sammenslåing av høgskoler til en større høgskole, faktisk. Men det, den debatten får vi ta oss. Jo, men, okay. Men dette kan vi få til hvis vi vil, Monica. Vi trenger ikke slå sammen til å få... Dette er jo helt fantastisk. Jeg har jo fått dem til å bli enige alle sammen. Kan du fortsette det her sporet? Det kan jeg ikke, for da får egentlig politikken helt voldsom, for det reelle interessekamper som pågår hver eneste dag, og det politiske beslutninger som påvirker folks liv. Så da lurer vi oss selv hvis vi tror at vi enige, for det bare så å se på vedtakene. Men som land så vi jo 100% avhengig av hverandre. Altså vi helt avhengig av en velfungerende hovedstad. Vi helt avhengig av at vi har flotte byer som Bergen, Stavanger, Trondheim. Men vi er avhengig av at vi også har små steder, mellomstore byer, at vi har det mangfold, og det har vært Norges styrke, ikke problem, at det er utviklet hele landet. Og vi må også få et ordskifte, at det ikke blir sånn at hvis vi gjør et tiltak i Troms, så er det mot en subsidie. Gjør vi det samme tiltaket i Oslo, så er det en investering. Det er en investering om du gjør det i Troms, det er en investering hvis du gjør det i Oslo, det er en investering hvis du gjør det i Agder. Og det den logikken vi må få fram, at vi som politikere må tørre å ha noen visjoner, og visjonen min i hvert fall, og Senterpartiet, at vi skal utvikle hele Norge og tjenester nær folk. Og da må vi også være villige til å bruke ressurser til å bygge land. Og ikke bare liksom tenke at det som skjer, skjer. Det jo takket være fremtidsrettet politikere før oss at vi har det landet vi har. Tenk bare på alle de her distriktsflyplassene som ligger etter kysten. Et helt fantastisk prosjekt som var på 60- og 70-tallet. Man gjorde ikke det for at det var bedriftsøkonomisk lønnsomt. Man gjorde det for at man hadde en visjon, man hadde en tanke, man hadde en vilje. Og etterkant så har vi blant annet fått en av verdens mest lønnsomme næringer, eksport av lakseoppdrett. Så vi må bruke politikken aktivt, og vi de politikerne som har muligheten til å gjøre det. Da har vi sikkert nasjonalt eierskap, lokal verdiskapning, og vi må bruke staten ikke til å sentralisere, men til å desentralisere. Og det en glede å få lov til å være partileder og folkevalgt et sånt Norge. Og engasjementet enormt, og jeg skal love at jeg kommer aldri til å gi meg i kampen for at vi skal utvikle hele landet. For det så strålende. Da, Monica, skal du få siste ord. Nei, i hvert fall ikke så lenge du i opposisjon. Det altså sånn at det går veldig bra i distriktene. Vi fikk nye arbeidsledighetstall nylig. Av de 50 kommunene som hadde lavest ledighet, så var 45 av de distriktskommunene. Næringslivet går så det griner i distriktene. Vi har fantastiske naturressurser i distriktene. Vi har kunnskap i distriktene. Hvorfor sier jeg dette? Jo, jeg sier det fordi vi blir altså flere eldre, færre yngre. Færre yngre som alle kommuner i hele landet skal konkurrere om. Og jeg tror unge mennesker veldig kloke. Jeg tror de flytter dit. Det positivt. Jeg tror de vil bo et sted, og de kommer til å kunne velge å vake. De kommer til å bo steder som de oppfatter positiv. Og hvis vi driver og bare rakker ned på distriktene, hvis vi bare snakker ned distriktene, lager konflikter, sier at nå skal vi ta fra byenes klimatiltak for å finansiere små kommuner som ikke greier å gjøre jobben sin, ja, så skaper vi splid og splittelse. Da dyrker vi motstand mellom by og bygd. Det bør vi ikke gjøre. Vi bør snakke opp distriktene. Vi bør snakke opp mulighetene man har i distriktene, for de fantastiske. Og skal vi få folk til å bo i distriktene, så må de ha en jobb. Da må næringslivet få tak i folk, og da må det være attraktivt å bo der. Da, Skjalg, kan du få lov å komme opp og bruke det siste minuttet på å prøve å gi fasiten. Har disse politikerne nå lyktes med å bryte ned skillet mellom bygd og by? Ja. Ja, så kom en fasit. Fantastisk. Nei, vi har jo fått hørt en debatt som egentlig illustrerer mitt poeng ganske godt. Du har Vedum som hele tiden snakker om periferiens fullkommenhet. Ikke snakker så veldig mye om de store problemene man har i mange distriktskommuner. Og vi har Mæland på den andre siden som etter min oppfatning da ikke er lydhør nok for de store utfordringene som hun har fått gjennom velge bevegelsene på meningsmålingen. Så er det jo interessant da at Trygve Slagsvold Vedum nevner Håkon Kyllingmark, samferdselsministeren fra Høyre, fra Lofoten, Vesterålen, satt som samferdselsminister i 6 år og fikk bygd det norske kortbanenettet. Og det er helt riktig som Slagsvold Vedum sier,
hvis han hadde kommet gjenoppstått og kommet til inn i norsk politikk i dag og sett denne kalkulator virksomheten som drives i norsk politikk, så tror jeg han hadde følt at han hadde kommet til en fremmed klode. Så hadde han en veldig god statsminister, vet du. Da må jeg si tusen hjertelig takk til panelet, tusen takk til publikum, og ikke minst til arrangørene. Og trygner, ja. Og så...